ikke har en asylgrunn. Under valgkampen sa statsminister Stoltenberg at regjeringen vil føre en streng asylpolitikk og ikke la seg dirigere av SV. SV tar jo dissens hver gang dere kommer med noe forslag, så hvem sin asylpolitikk men altså, får vi da Stoltenberg? SV har tatt dissens, og det er en ærlig sak, for de mente at de tiltakene vi iverksatte var for strenge. Så du kan garantere at med de rødgrønne så er det Arbeiderpartiets asylpolitikk som blir fulgt? Ja, det vil det være. Men Stoltenberg ble litt fjern i blikket, for dette er ikke enkelt. Nå er valget over. SV og AP sitter i forhandlinger om nettopp asylpolitikken og gir ingen kommentarer. På Stortinget forlanger Høyres leder Erna Solberg at regjeringen samarbeider tettere med EU i asylpolitikken. Jeg mener at vi må ha mer europeisk samarbeid, og Norge bør følge det europeiske samarbeidet. Vi må forlate litt dette FN-sporet og det ideelle og være mer realistiske. Solberg sier også at utlendingsnemnda må få mindre makt og avgjøre færre tvilstilfeller. Jeg mener at den makten må vi ta tilbake politisk. Alle velgere forventer at politikerne står ansvarlig for politikken. Vi kan ikke sette det ut til et embedsverk hvor det tar kanskje et år å få gjort endringer i politikken når tilstrømmingen av asylsøkere er på 18-19 000 i løpet av et år.